Hvordan gjøre skjulte felter tilgjengelig igjen? Det kan være at man har skjult noen felter for en bruker fordi at man vil ha fokus på noen ting i starten. Og da er det veldig hensiktsmessig å kunne hente de fram igjen. I dette oppsettet så har jeg under apper skjult noen ting under her som ikke er synlig når man er i brukermodus, men når man går i redigering, så vil man se at de er litt gråmelerte. Men de er ikke slettet, men de er ikke synlige for brukeren. Hvis jeg ønsker å gjøre det tilgjengelig, kan jeg markere et felt her under felttilgjengelighet, så velger jeg om det skal være skjult eller om det skal være fullt tilgjengelig. Man trenger ikke ta ett og ett bilde, sånn som jeg gjør nå. Det man også kan gjøre er at man holder musa litt over feltet, og så bare markerer man over de man ønsker skal være, som man vil redigere i. Der har jeg markert alle de tre, og jeg kan velge at nå skal de ha full tilgjengelighet. Når jeg fullfører redigering nå, så vil alle disse appene vises å være tilgjengelig for brukeren.